Hei! Jeg skal lage en liten direktesending til. Dette skulle ta opp et ganske så viktig tema. Altså, vi var inne på det at... Altså, den videoen her heter... How did you go bankrupt? Hvordan gikk du bankerott? Jo, på to måter. Veldig sakte, og så veldig plutselig. Altså, den videoen her heter Hvordan gikk du konkurs? Jo, to måter. Det gikk veldig sakte, frem til det gikk veldig fort. Altså, men vi kan, altså det er noen som tenker, men vi kan jo ikke sammenligne hele nasjonen Norge med et firma. Jo, hele Norge er underordnet. Alt er vannets lov. Vi er totalt maktesløse i forhold til det store apparatet. Vi er å regne som et firma. Sentralbanken drives som et firma, og så videre. Hvordan gikk du konkurs? Jo, det gikk veldig, veldig, veldig sakte, veldig lenge, frem til det gikk plutselig veldig fort. Altså, du må nødt til å ha selvrefleksjon nok til å forstå at i den situasjonen... Altså, god senkveld, Ann-Kristin. Altså, jeg prøver å beskrive, for det er mange som kommer inn og sier at det kommer til å være en smidig overgang. Nei, det kommer ikke til å være en smidig overgang. Det kommer til å bli en brå overgang. Fordi at... Altså, de har... Firma avvikles gradvis over tid, sånn at vi skal bli vant til det. Men selve skiftet kommer brått. For at det er å regne som et firma, ikke sant? Vi må nødt til å regne det hele som et firma. For at vi er underordnet EU, altså underordnet på alle mulige måter. Vi er underordnet på alle mulige måter. Så du må nødt til å se det sånn. Hvordan gikk du konkurs? Jo, det gikk veldig, veldig rolig, veldig, veldig sakte, frem til den dagen hvor det gikk plutselig veldig fort. De har vannet ut kongefamilien over veldig, veldig lang tid. De har fjernet kongefamilien over veldig, veldig lang tid. Altså det, skriften på veggen er at dette skal helt bort, til syvende og sist. Vi lever i det, og det vi lever i, har gradvis vært avviklet over veldig, veldig lang tid. Så den smidige overgangen er egentlig bak oss. Men selve skiftet vil være drastisk. Når alt offentliggjøres, når manifesteres, når vannet går, og så videre, det vil være drastisk markant og... Ja, det er noen som har bygget seg opp eller bygget seg ned veldig lenge. Frem til den dagen er der, altså den dagen. Det var Ernest Hemingway som sa det. Altså, hvordan gikk du konkurs? Jo, det gikk veldig, veldig rolig frem til det gikk plutselig veldig fort. Og det er den situasjonen vi har vært i Norge, altså frosken som ligger og koker i vann, ikke sant? Så har de skrudd opp temperaturen. Og så har det sakte blitt varmere og varmere og varmere. Og vi lever i det sånn at vi ikke legger merke til det, i det store og det hele, hva som egentlig skjer. Men det som egentlig skjer er at firma kjøres konkurs over veldig, veldig lang tid. Og den smidige transformasjonen er egentlig bak oss. Den smidige transformasjonen er egentlig reformen, båten, helt tilbake igjen til 1815. Du må tilbake igjen til, hei Palli, du må tilbake igjen til grunnloven for å finne starten på den smidige transformasjonen. Avviklingen, altså det er... Det er et 2000 år gammelt firma, kan du tenke deg. Det romerske firma
er 2000 år gammelt. Så avviklingen av firmaet startet i 1815, ikke sant? Og så har gradvis blitt fjernet i løpet av 250 år. Men alle firma, altså det er sånn med alle firmaer. Hei, Stig. Det er sånn med alle firmaer at at det tar veldig lang tid før dagen er der. Ikke sant? Og det er også sånn med dette firmaet. Det tar veldig lang tid før dagen er der. Firmaet har gått konkurs veldig lenge, og så plutselig så er dagen der hvor det offentliggjøres. Sånn som Ernest Hemingway sier, hvordan gikk du konkurs? Jo, på to forskjellige måter. God kveld, Christer. Veldig, veldig rolig, og så veldig fort. Det er to måter Ernest Hemingway gikk konkurs på. Veldig rolig, og så veldig fort. Ikke sant? Og det er sånn det også er med Roma Incorporated. Hele firma, denne tidsalderen, Peters tidsalder, hele greia. Firma, keiserens firma, Julius Cæsars firma, som har blitt kjørt konkurs siden grunnloven, egentlig. Så transformasjonen er på en måte reformen, prosessen vi har vært igjennom. Denne ene måten Ernest Hemingway gikk konkurs på, var at det gikk veldig rolig. Det har vi vært igjennom. Vi har vært igjennom at firma har gått konkurs veldig rolig, veldig lenge. Det eneste som gjenstår nå er punkt nummer to. Veldig fort. Etter å ha gått veldig rolig, veldig lenge, ikke sant? Og det handler om at vi blir kokt i hjel i det varme vannet på en måte, da. Det er ikke vi som blir kokt i hjel, men altså vi tar jo, vi kjenner det. Vi får konsekvensene av det. Og mange vil jo kokes i hjel. Mange vil jo kokes i hjel. Men det var, altså jeg tenkte at det er veldig viktig å reflektere over, altså reflektere over hva som faktisk skjer. Verden er snudd opp ned. Reformen er gjennomført. Vi er så bra, Stig. Går fra brygga og i land en tur i helga og smaker på friheten i Skarvheimen. Så bra. Hei, Louise. Ja, nei, men det er viktig. Det er viktig også å se det, reflektere over det sånn som det faktisk er. For at du kan tenke deg at altså det er mange som respekterer politikerne mer enn de fortjener. De politikerne, embetsverket, næringslivet og så videre i Norge. Det er ikke noe å respektere. Det er ikke, altså de er nyttige, ok. Men utover det, nei. Det er ikke noe å respektere, for at vi er underordnet. Vi er en sånn underavdeling i det store og det hele, så vi har ingenting vi skulle ha sagt. Vi har ikke noen påvirkningskraft. Vi har, altså, derfor må du nødt til å se Norge som et firma, ikke sant? Også, vi er et firma. Det hele styres som et firma. Private eiere. Privat sentralbank. Romers Commerce. Det er et kommersielt firma, ikke sant? Det er et kommersielt firma, hele greia. Romersk Commerce. Det er kommersielt. Sentralbanksystemet er kommersielt, romersk commerce, plyndreloven, vikinglov. Så vi må nettopp se det sånn at ja, vi er et firma, og du kan sammenligne det med Ernest Hemingway, så vi gikk konkurs veldig rolig, frem til det gikk veldig fort. Sånn er det med alle firmaer. Altså, det går en vei veldig lenge, ikke sant? Og så går det til helvete. Det er derfor jeg har drevet mitt firma veldig på den veldig smale sti.
Altså, ja, firmaet mitt har ikke noe lån, og så videre. Altså, de fleste firmaer har masse milliarder av lån, vet du. Millioner eller milliarder av lån, de store kjedene. Mens jeg har bare gått den smale sti. Men firmaet mitt er jo, altså, firmaet mitt er en del av det norske konkursboet, uansett. Til syvende og sist er det det. Og altså, det er jo alle firmaer, alle er en del av det. Du kommer ikke unna det. Alle er en del av det. Men det er viktig også å tenke over det, og reflektere over det. Over situasjonen i praksis, hvordan det er i praksis. Du må se på kongefamilien, sånn som jeg sa tidligere. Kongefamilien er McDonald's-klovnen som står og vinker på verandaen, ikke sant? Alle står og vinker sånn som McDonald's-klovnen. De har til og med på seg de hvite hanskene til McDonald's-klovnen. Altså Ronald McDonald har hvite hansker, akkurat sånn som kongefamilien. Står og vinker med hvite hansker, og så vinker de på samme måte. Alle klovnene står og vinker på samme måte. Alle maskottene står og vinker på samme måte. Og denne maskotten, som er kongefamilien, som er McDonald's-klovnen, har bare stått og vinket, ikke sant? Og så har de vannet ut maskotten til firmaet. Egentlig nesten gjennom hele århundret. Mest etter krigen. Med Harald. Altså først så var det Olav på trikken, ikke sant? Han satt på trikken. Og så var det Harald og Sonja, hvor Harald giftet seg med en av folket. Og så var det kronprins Haakon og Mette-Marit, alenemamma, ikke sant? Kronprins Sverre Magnus, oppkalt etter kong Sverre, som talte Roma midt imot, selv om kongefamilien i Oslo er en ekte romersk familie. Så døper de sønnen sin for kong Sverre, som snakker dem midt imot. Det er på en måte, altså det er som å kalle barnet sitt for Emil, da. Emil i Lønneberget, ikke sant, som taler foreldrene midt imot. Rampungen, ikke sant? Så har de kalt barnet sitt for Sverre Magnus. Kong Sverre som talte Roma midt imot. Og det er en avvikling av maskotten i firmaet. Ergo, det er en avvikling av selve firmaet. Av det romerske firmaet. Av fascismen. Av båten. Av middelet. For å nå målet. Så firmaet har veldig lenge gått konkurs. Og det som gjenstår er at det kommer plutselig. Det offentliggjøres plutselig. Og så må vi starte en ny verden derifra. Det er det som gjenstår. Det er der vi er. Altså, det er. Og det er også hele hensikten. Altså, du kan tenke deg CNN, ABC, CNBC, alle disse nyhetskanalene som Donald Trump har kalt fake news, har jo blitt ekte nyheter nå. I forhold til finansene så formidler jo virkeligheten akkurat nå. Og idet det hele eskalerer, skal du se at disse også blir mer og mer ekte nyheter. Fordi at Amerika samler seg om seg selv. Det er det de gjør nå. Nå konsentrerer de seg bare om seg selv, ikke sant? Og seg selv er ikke bare dem, men det er også oss. Pyramiden som er skapt under, på alle de europeiske territoriene, som er nasjonene, det er også Amerika som fokuserer på seg selv. Seg selv er også oss, som er pyramiden under. Illuminati-pyramiden som er over, er Babylons tårn. Og Babylons tårn
isolert sett. Det er en isolert greie som er under totalkontroll, rigget for sprengning, for fall. Og det er det. Mens nasjonen Norge er skapt under. Så Amerika, altså de skyter på seg selv via handelskrigen, så går det utover dem selv. Men det er alle disse bedriftene som er en del av Babylon, det går utover. Disse bedriftene som har utspilt sin rolle om bord på båten. Så Amerika skyter bare på seg selv, egentlig. Det er det de gjør. Ved å skyte på Kina i handelskrigen, så skyter de på seg selv som er Babylon. For Amerika har ikke tenkt å være Babylon. For Babylon er ikke America great again. Babylon suger. Det er bare når Babylon faller at Amerika kan bli great again. Hver eneste president får visjonene. Altså, alle presidenter får visjonene i forhold til hvor vi skal. Og Amerika kommer til å bli great again i det Babylons tårn går ned, og Donald Trump også mister sin formue. Ved at banksystemet knertes for at det er et forbanna pyramidespill. Donald Trump er en deltaker i pyramidespillet. Han er en flink sjørøver. Donald Trump er en veldig flink sjørøver. Og det er det. Og så gjør han jobben sin, akkurat sånn som Obama, akkurat sånn som Bush osv. Han bare tar båten fra vannet til landet. Alle har gjort det. Alle har gjort det. Alle har seilt skuta mot land. That's it. Det er det alle presidenter har gjort. Det er at de har seilt skuta mot land. Verre er det ikke. Man kan sitte og spekulere i det ene og det andre, men det er det som er tilfellet. Alle presidentene har seilt skuta mot land. Og Obama eksponerte Babylon. For å på en måte klargjøre, legge til rette for den kommende fødselen av nasjonene. For at han gjeldsutsatte korporasjonen til det maksimale. Og så har alle, sånn som Donald Trump sier, utnyttet seg av Amerika. De har latt seg utnytte, men egentlig ikke. For det som har skjedd, det er at de som har utnyttet Amerika for velstand, de har gjort seg avhengig av å utnytte Amerika for å ha det sånn som de har det. Amerika har løftet dem opp i tauet, sånn at de henger halvveis. Og så skal de slippes i fritt jævla fall, hele forbanna gjengen. Så det er Amerika som har gjort dem sårbare ved å la seg utnytte for at det hele er piss fra begynnelsen. Det er ikke dit vi skal. Vi skal fra vannets lov til landets lov. Derfor kjører de hele denne dritten rett i dass. Altså, det er hvor mer de kan dra nytte av vannets lov i det store og det hele, jo bedre. Så de kjører det til det maksimale, og så eksploderer det. Og det er meningen at det skal eksplodere. For at det er den eneste måten det blir et naturlig skifte, en forandring i hele samfunnet. En regenerering av det norske samfunnet. De siste blir de første. Kongen kommer tilbake i hver og en av oss for at vi går fra tvil og tro til å vite. Det er den eneste måten det går an å få det på. Fordi alle mennesker er grådige. Alle sitter på sitt, og altså de fleste mennesker er grådige. Ikke alle, men de fleste mennesker er grådige mennesker. Så på grunn av menneskets natur, så må de nødt til å gjøre det sånn som de gjør det. Det er ikke en annen mulighet til å gjøre det på. Fordi jeg kan gå inn til spitalen,
til Stordalen, til Peder Nærbø, alle disse idiotene som sitter i apparatet, som jeg altså har jobbet med, og så kan jeg legge løsningene for fremtiden på dette landet, på bordet foran de, og de vil fortsatt ikke se det. Og de vil ikke ta i det, og de vil ikke bry seg noen ting om det. Selv om jeg legger det på bordet foran de. Og i det øyeblikket disse menneskene velger å se bort ifra løsningene for å gjøre landet Norge bedre for folket, i det øyeblikket så tar de sitt eget liv, bokstavlig talt. Disse menneskene som jeg har henvendt meg til, de har tatt sitt eget liv i det jeg har henvendt meg til dem med løsningene. For at når det blir en såpass svulstig situasjon, der du kan komme med løsningene, og du er i kontakt med vår far i himmelen, sånn som jeg er, altså jeg bruker hele hodet, jeg er illuminert, jeg har blitt korsfestet, og så kommer jeg der og vil handle på vegne av folket, på vegne av skapelsen, på vegne av barnet, på vegne av nasjonen Norge, og så blir jeg likevel dolket i ryggen av disse rasshølene. I det de dolket meg i ryggen, da tok de sitt eget liv. De bare vet ikke om det ennå. De tok sitt eget liv, fordi at de er veldig, veldig lavt nede, og så tar de retningslinjer, og så er de fanget her, og de er bare en liten brikke i det store og det hele, mens jeg kan se hele bildet i forhold til hva som lønner seg der fremover. Og når de dolker meg, så dolker de seg selv. Men stoltheten deres gjør at de går ned med skuta. De har bundet seg selv fast til masten på skuta. Det er fornektelsen. Det er Peters fornektelse. Det er der de er, hele gjengen. Hele hurven er der. Og de tror faktisk at det at firma går konkurs, er at firma blir vellykket. Altså, hele firma holder på å gå konkurs, og har holdt på å gå konkurs over veldig lang tid, men i deres øyne så er det samme som at firma er på topp. Men egentlig så er det omvendt. For at det handler om å kaste bort ressursene, sløse bort ressursene, unngå det som kan være med på å ikke redde firma, men redde dem. Det er ikke meningen at de 90 idiotene skal reddes. Det har jeg erfart på kroppen. Fordi jeg har forsøkt å redde dem. Jeg har forsøkt å redde de 90 idiotene. Men apparatet lar ikke meg redde dem. Det er ikke meningen de skal reddes. Det er meningen de skal gå ned. Clinton fra Veten. De har skilt Føniksen fra pyramiden helt. Det er det de har gjort. De har skilt pyramiden og Føniksen helt fra hverandre. For at det er sånn at den må ned og bli til aske før Føniksen kan reise seg ut av den samme asken. Det er ikke noen smidige overgang der. Hvordan gikk du konkurs? Jo, to måter. Veldig, veldig sakte. Og så veldig fort. Ernest Hemingway. Og det er sånn det funker i praksis. Alle firmaer går konkurs veldig, veldig lenge før det plutselig blir offentliggjort. Og sånn er det. Det er veldig mange firmaer der ute. Altså, de fleste firmaer i Babylon har gått konkurs veldig, veldig lenge. Alle firmaer, egentlig. Hele firmaet. Kongefamilien.
vannes ut i folket. McDonald's-klovnen, maskotten til firmaet vårt. Maskotten til firmaet vårt. Ikke ta fra oss maskotten til firmaet vårt. Alle de der på nettet som liker kongefamilien. Du må ikke ta fra oss maskotten til firmaet vårt. Alliansen. Vi skal gjøre kongen hellig igjen. Vi skal krone McDonald's-klovnen igjen, som står og vinker deg med hvite hansker på balkongen til slottet. Vi skal krone McDonald's-klovnen igjen, for at det norske folket lider av Stockholm-syndromet. Vi forsvarer våre overgripere. Og så vil vi alltid ha kongen der, for at vi er så vant til å ha han der. Jeg er så vant til McDonald's-klovnen med den hvite handsken, ikke sant? Men altså, de har brukt 70 år på å vanne ut driten. Firma har gått konkurs veldig lenge. Egentlig tilbake igjen til 1815, hvor de kuppet Roma. Det er da de startet å avvikle firma. Men firmaet var globalt, ikke sant? Dette var noen få mennesker, og så hadde de et globalt firma å stri med. Det er klart de har trengt 250 år. Det er klart de har trengt 250 år på å kjøre dette firmaet konkurs, samtidig som de skaper alternativet til firmaet. Alternativet til imperiet, som er illuminasjonen av kongen her tilbake. Og det kommer plutselig. Altså, det her har gått så rolig så lenge, at det eneste som gjenstår nå, er at det plutselig kommer. Det er de to måtene man går konkurs på. Veldig rolig, og så veldig fort. Ja. Det er de to måtene man går konkurs på. Også det norske forsvaret er strippet for all makt. Bare Dagbladet eller VG som prøvde å finne ut av hva de amerikanske, eller var det Aftenposten, jeg husker ikke hvem avis det var, som har prøvd å finne ut av hva de amerikanske soldatene lagrer i Norge. Det er masse våpen. Ekstremt mye våpen. Men det er veldig mye annet også som de ikke vet hva er. Og det er 100% sikkert. Det er rasjoner til folkemassene i Norge. Til nasjonen Norge. I det Babylon-tårnet går, så kommer ingen av matvareforretningene til å overleve. Norgesgruppen, og så er det en til. Og alt dette er egentlig banken. Sentralbanken. Vanens lov. Kommer ikke til å overleve fallet. Det går samtidig, alle sammen. Så det vi har er 20% matproduksjon i Norge. Men det kommer ikke til å distribueres via Kiwi, Rema og Spar. For at det går ned i samme slengen hele greia. Så da må vi ut der, og så må vi hente disse matvarene selv over tid. Men i det tårnet går for alvor, i det vannet går for alvor, de holder på nå med handelskrigen. Det eskalerer veldig. Det eskalerer veldig akkurat nå. For at i forrige uke så fulgte jeg med. Og så var det bare att og fram, att og fram, att og fram. Altså Russland, Kina, Amerika og EU, altså de største aktørene, er i handelskrigen. Og det hele startet for alvor forrige uke. Og i dag så var det blåmandag på børsen. På grunn av handelskrigen så faller alt på børsen. En blåmandag.
Og det her har ikke starta ennå. Det har ikke starta ennå. Men det er sånn at det går veldig rolig frem til det går veldig fort. Og nå er det, altså jeg begynner å lukte at vi begynner å nærme oss uke etter uke etter uke, ikke sant? Nå blir det uker. I og med at forrige, altså resultatet av forrige uke manifesterer seg nå denne uka. Ikke sant? Så nå har det blitt, det har gått fra uke til uke på en måte. Og jeg tror vi fortsetter sånn gjennom juli, inn i august. Fra uke til uke til uke. Og så har kryptovalutaen er helt på bånn nå, samtidig. Kryptovalutaen er helt på bånn samtidig, ikke sant? Så min tanke, det er at det de gjør nå, det er, jeg har en følelse at det er siste greia. Altså de skal få kryptoen helt ned for å få inn mange nye aktører mens kryptoen er langt nede. For at det er det de gjør. De får det til å reise seg, sånn at det er mange som får utbytte av pyramidespillet, for at kryptoen er et pyramidespill. Det er markedene som er fake. Altså disse kryptofolka, de har ikke fått det inn i skallen sin. At det er markedene som er fake. Det er markedene som er fake. Altså, det er det samme som Kjell Inge Røkke, som pisser på gulvet og så vasker opp etter seg. For at han er i oljebransjen og rydder plastikken ut på havet samtidig. Han pisser på gulvet ved siden av dassen, og så vasker han opp etter seg, og så får han skryt for det. Det er det samme med de som er i kryptobølja. Det er akkurat det samme. De baserer på det som er. De har vokst ut ifra det som er, og så prøver de å få til en overgang i forhold til det som er. De skjønner ikke at det hele må rett ned før vi kan komme opp igjen. Det er ikke mulig å gå fra pyramidespillet over i et annet pyramidespill. Det er ikke mulig, det er ikke fysisk mulig å gå, altså å skape et nytt pyramidespill i den falske pyramiden. Det gagner bare de som har starta det, og det er etterretningen som har starta kryptobølja. Det er CIA, KGB, etterretningen som står bak kryptoen. Og det handler om å fjerne rettighetene dine, først og fremst. Og det er egentlig dollarens fall. Det er en måte å få dollaren til å falle på. For at kryptoen er ikke verdt fem flate øre. For at altså når de feller kryptoen, så er det en ekstrem svær boble som imploderer. Du må huske på det at alle de som er i tårnet, de prøver å legge eggene sine i mange forskjellige kurver, ikke sant? Noen egg her og noen egg der. Og så gjør de det. Og veldig mange av de går også inn i krypto. De har noe inni krypto for sikkerhets skyld, ikke sant? Og så er det mange som faktisk lever av krypto 100%. Firmaet er helt avhengig av det nå, for kryptobølja er den største bobla i hele verden nå. Det er ekstremt stor. Og så har det hele falt, ikke sant? Altså det går opp sånn den ene måneden, og så rett i bånn den andre måneden. Hvor er det altså folk må begynne å bruke skallen sin? Herregud, hvis det hadde vært et ekte marked, en ekte økonomi, så hadde dette vært stabilt. Det er ikke sånn at det går opp og ned fra måned til måned. Det er ikke sånn vi kan ha en økonomi. En realøkonomi kan ikke fungere sånn. Det er en spekulativ boble, alt sammen. Og det de gjør, er at de får bobla til å gå langt ned, sånn at mange kaster seg på. Sånn at oi, nå er det langt ned. Nå lønner det seg og kaste seg på. For nå er det langt nede, ikke sant? For at det kommer til å gå opp igjen. Og da kan vi trekke oss ut, og så har vi tjent penger, ikke sant? Det er grådigheten til de forskjellige aktørene. Altså det er sånn her, folk tror at penger vokser på trær, ikke sant? Penger vokser på trær, ikke sant? Det handler bare om at det er en kurve som skal gå opp, så tjener jeg penger. Så kan jeg leve et luksusliv. Så må folk i Kina og i den tredje verden produsere for meg. Hei, Roger. Skjønner du?
det ikke sant, det verre enn Fiat-systemet, og likevel så det mange som liksom forfekter dette systemet da. Som om det løsningen. Men det for å få med seg enda flere bedrifter, enda flere mennesker inn i denne jævla bobla, sånn at når vi feller det, så kommer det til å gå utover alt annet. Ikke sant? Det kommer til å treffe andre ting. Og så fjerner de rettighetene samtidig. Og det for at de vil ha folk ut av Fiat-systemet, fordi at Fiat-systemet kommer til å bli... Altså målsetningen at det vil bli ekte. De siste blir de første. Realøkonomi. Norges sentralbank blir Norges realbank. Ikke sant? Det målsetningen. I hvert fall på bakrommet. Men det blir opp til oss folket å bestemme om vi skal ha penger i det hele tatt. Ja, ja. Krypto det bare tull og fjas. Det bare tull og tøys. Det verre enn fiat-pengene. Det verre enn fiat-pengene. Fiat-pengene så har du rettigheter. Altså det de som har skapt fiat-pengene, pyramidespillet, som også skal gi fra de rike til de fattige i realøkonomien etter nasjonen manifesteres. Så det tryggeste å ha pengene i Norges bank. Da har du rettigheter. Altså uansett ha det der, det det aller tryggeste. Ikke DNB, ikke Skandiabanken, ikke noe annen bank, men Norges bank. Det det beste stedet å ha pengene. Hvis du altså, teoretisk skal klare å på en eller annen måte vri deg unna selve fallet. Altså det umulig uansett, men Norges bank det tryggeste stedet å ha det. Krypto det verste stedet å ha det. Krypto det verste stedet å ha det, og derfor altså jeg har begynt å tenke på om det kanskje det måten de skal få hele tårnet til å gå på da. Kanskje de bruker kryptoen som dominobrikke. For kryptovaluta størst i verden. Hvis de feller den så går tårnet. Hvis de feller kryptoen så går tårnet. Så kanskje det veien til at de får hele dritten til å gå. At de får flest mulig goblins inn der, ikke sant? Alle goblinsene, alle orkene skal inn i krypton, som egentlig en del av Babeltårnet. Altså det er de samme, de som har midler til å investere i krypto, det jo de samme aktørene, de samme markedene, som en del av Fiat-systemet, av pyramiden. Folk flest ikke inne i krypto. Nasjonen Norge under ikke en del av krypto. Det pyramiden over som slåss imot at pyramiden over skal felles. Og så... Det akkurat sånn som med Russland og Amerika, ikke sant? Det var Karl Marx. Karl Marx sa det at den beste måten å vinne, altså den beste måten å ha kontroll over en opposisjon på, den beste måten å få kontroll på opposisjonen, det å skape opposisjonen selv. Du skaper opposisjonen selv, det sånn du har kontroll på opposisjonen. Og det det de har gjort med krypton. Via etterretningen, sånn som Ronald Bernard, banksjefen fra Nederland, sier. Sorry, Mac, men krypton skapt av etterretningen. Akkurat sånn som jeg har sagt hele tiden. Jeg skjønner det, jeg ser dem en jævla gang. Og banksjefen bekrefter det. De har skapt løsningen på Fiat-systemet selv. Men det ikke løsningen. Det en kontrollert opposisjon. Sånn at ingen... Altså jeg ser for meg kanskje 200-300 mennesker der ute
som faktisk har sittet på løsningen. Og disse menneskene som har sittet på løsningen, de har blitt tråkket ned av alle de som sikler etter bitcoin, etter krypto. Og det, altså det er også meningen. At disse 200-300 menneskene som faktisk kunne klare å skape en ekte opposisjon for å flytte pengene fra fiat-dollaren over i noe som faktisk kunne bli en erstatning som etterretningen ikke hadde kontroll på. Altså, de har skapt bitcoin. Hvor tror du markedsføringspengene kommer fra? Hvor tror du markedsføringspengene kommer fra? Altså, bitcoin, de har markedsført det over hele forbanna kloden i alle foraer. Hvor tror du de markedsføringspengene kommer fra? Altså, folk er for dumme til å legge sammen 1 pluss 1. Altså, markedsføringen av bitcoin alene er milliarder av kroner. Det er milliarder av dollar bare i markedsføringen. Men folk bare, de ser bitcoin overalt. Og det er for å kvele de ekte løsningene på fiat-dollarsystemet. For at hensikten er at vi skal ikke ha dette sentralsystemet, hverken bitcoin eller dollaren. Den falske dollaren. Vi skal ha en nasjonaløkonomi, en realøkonomi, hvor alt styres innifra og ut. Det motsatte av hva vi har nå. Derfor er det sånn at de kontrollerer opposisjonen, bitcoin, for å passe på at, eller for å kvele den ekte opposisjonen. Ikke sant? For at den ekte opposisjonen vil kunne ha stablet på beina et alternativ system som faktisk kunne ha reddet de markedene som er der nå. Men det er det som er hele poenget, det er at de markedene som er der nå er fake alle sammen, og de skal bort. Derfor må de skape den kontrollerte opposisjonen via kryptovalutaene. Sånn at det ikke kommer noen de ikke har kontroll over, som klarer å redde de falske markedene. For at hele hensikten er at det hele skal være så jævla sårbart som overhodet mulig, før de feller det. Det er det Karl Marx sa. Den beste måten å ta kontroll over en opposisjon på, er gjennom å skape den selv. KGB som skapte CIA. KGB som skapte CIA. Kommunismen skapte CIA. Akkurat sånn som Norulf Øvrebotten sier. Akkurat sånn som Norulf Øvrebotten sier. KGB skapte CIA. Men hvem er så KGB? Hvem er så KGB? KGB er landets lov Amerika. Det er bare at landets lov Amerika skapte KGB før de skapte CIA. Og det har ikke Norulf Øvrebotten skjønt ennå, men det har jeg skjønt. Men Norulf Øvrebotten har rett, for at han ser, alt det han sier er rett fra hans perspektiv. Så alt det han sier stemmer, men han ser ikke det fulle bildet, sånn som jeg gjør. KGB skapte CIA, det stemmer. Det er ikke noe å grine av det her, det er bare positivt det jeg snakker om nå. For at til syvende og sist så handler alt dette om at folket får makten. Det handler om at folket får makten, det er det dreier seg om. Til syvende og sist. Nasjonen Norge, nasjonen Sverige, nasjonen Danmark, nasjonen Amerika som er skapt under overflaten. Nei. Krypto er ikke løsningen på noen ting. Det er det verste du kan gå inn i, for at det er... Altså, det er et stort vakuum av intet. Det representerer kortsiktig grådighet. Det er det det representerer. Det representerer kortsiktig grådighet. Det er folk som er ekstremt godt vant, ikke sant? Og så er de vant til å ha
at alle pengene bare renner inn, ikke sant? Som skal fortsette å ha det sånn. Så krypto handler om kortsiktig grådighet. For at hver eneste gang folk hiver seg på kryptoen, så er kryptoen i bånn sånn som det er nå. Helt i bånn. Det har aldri vært lavere enn akkurat nå. Og da tenker folk at, oi, nå lønner det seg. Nå lønner det seg å investere i bitcoin. For at nå er det på bånn. Altså når det nå stiger, så kan jeg hoppe av. Og så har jeg tjent noen raske penger. Raske penger. Raske penger. Det er grådigheten. En av de syv dødssyndene er greed. Grådighet er en av de syv dødssyndene. Du dør av grådighet. Og de som styrer verden, de styrer etter Bibelen. Etter kroppen, etter zodiaken. Det er klart de innarbeider de syv dødssyndene. I det du velger å investere i bitcoin, mens bitcoin er helt nede, for at du skal tjene raske penger, så investerer du i din egen død. Bokstavlig talt. Bokstavlig talt så er det det du gjør. For at det er grådigheten din som motiverer deg til å gjøre det i en verden som er sånn som den er. I denne verden så er det ikke en løsning å fortsette et nytt pyramidespill. Sånn som bitcoin, kryptofolk har holdt på med. Og de fleste som er i krypton, de er anti-Israel. Jeg bare sier det. De fleste som er i bitcoin, i krypto, de er anti-Israel. For at de er dessverre bare en del av Illuminati-pyramiden som spreller, som prøver å klore seg fast. Selv om de belyser problematikken med sentralbanken og hva sentralbanken faktisk gjør, at det er en plyndring, som jeg også sier. Jeg er for Israel, selvfølgelig. Altså, det er det samme som å si at er du for eller imot deg selv? Vil du skyte deg selv i hodet, eller vil du ikke skyte deg selv i hodet? Det er egentlig spørsmålet. Er du for eller imot Israel? For Israel er de få som representerer de mange. Big brother, ikke sant? Det er big brother. Det er den storebroren vår. Israel er storebroren vår. Den førstefødte, Guds utvalgte folk, som forsøker å redde oss, sette oss fri. Det er klart jeg er på parti med dem. Alternativ er å skyte seg selv i skallen, sånn som kryptofolka gjør. De som er i Illuminati-pyramiden. De putter en kule i kjeften på seg selv, og så blåser ut hjernen på seg selv. Og de vet ikke engang at de gjør det. De smiler hele veien ned i hølet. Og det er for at det er den pyramiden som er over som skal bort. Det er problemet. Du må nødt til å være en del av det som er under. Det handler om at vi skal til et kjærlighetssamfunn. Samfunn. Der alle mennesker er likeverdige. Uavhengig av hudfarge. Herregud. Vi er på det stadiet hvor vi bryr oss om hudfarge. Altså, det er mange som er der. Alle mennesker er mennesker. Det er sånt samfunn vi skal inn i. Pyramiden under er nasjonen Norge, nasjonen Sverige, nasjonen Amerika. Og en nasjon er et land. Et land er et folk. Et folk er et land. Vi blir en planet med mange mennesker. Det er hyggelig at det er mange mennesker sammen med oss. Altså at vi har mange mennesker på planeten. Vi blir mange nasjoner. Nasjonene er mennesker. Og menneskene i nasjonene er mennesker. Altså, vi blir mange store mennesker. Det er veldig hyggelig. Det er bedre å være mange store mennesker enn ett stort menneske. Vi blir mange nasjoner. Ikke sant? Og så blir det én ny verden med mange nasjoner, med mange mennesker. Og det er veldig hyggelig at det er mange mennesker. Ikke sant? Felles skape.
Vi skal i felles skape. Vi skal felles skape. Fellesskapet. Skaperverket. Vi blir skapere. Og du skriver for den her, Turid. Nei, de kjøper ingenting, Turid. Det er ingen som kjøper noe nå. For at i det Babeltårnet går, så kommer vi til å redefinere grensene. Så de som tror at de kjøper noe, de lever ikke i virkeligheten. For at i det det går, så er det sånn at flertallet bestemmer, og da kommer vi til å tegne grensene på nytt. Og da er det sånn at det som er på innsiden av grensene, tilhører folket som bor på innsiden av de grensene. Det er landets lov. Så alle avtaler som eksisterer i dag, er helt betydningsløse. Betyr ingenting. Folkemakten kommer bare til å si, dette tilhører oss. Og så blir det likt. Altså, vi her i Norge, som har investert i Amerika, i Tyskland, i absolutt alt, vi har investert i eiendom overalt med oljefondet vårt, bortkastet. Alt sammen, bortkastet. Grensene kommer til å tegnes på nytt, og så blir det hvert land for sitt land i begynnelsen, men fordelen er at vi starter med blanke ark alle sammen samtidig. Og det betyr at det blir ikke krig. For at vi har en felles... Det blir ikke krig landene imellom. Fordi at vi er forberedt på selve transformasjonen. Og så har vi hatt alt dette negative her så lenge. Som påminner oss på hvem vi ikke er. Det negative er der for å fortelle oss hvem vi ikke er, ikke sant? Hver gang vi hører noe om dette negative... Og så er det bare sånn, åh, det der er ikke meg. Så hver gang vi hører all den dritten, så blir vi påmint hvem vi ikke er, ikke sant? Og det er selve funksjonen til det negative, er å gi oss skapelsen form, og så gjøre oss tilsvarende positive. Hvor mer negative de har vært, hvor bedre har vi blitt som endemålet på det hele. Så, altså, den videoen her heter, altså, hvordan gikk du konkurs? Jo, det gikk veldig sakte, veldig lenge. Og så gikk det veldig fort. To måter jeg gikk konkurs på. Det gikk veldig sakte, veldig lenge. Og så gikk det veldig fort. Ernest Hemingway. Ernest Hemingway. Og det er situasjonen. Det er bare å se på historikken, kongefamilien, ut i folket, maskotten, fjernes, ikke noe lenger McDonald's-klovn som står og vinker på terrassen. Han står der fysisk, hver 17. mai, men allikevel så vannes de ut. Det er som et spøkelse som står der på nåværende tidspunkt, i forhold til realitetene. For firmaet har gått konkurs veldig, veldig lenge, frem til den dagen hvor de setter altså kroken på døra. Det er én dag. Det er én dag de setter kroken på døra. Det er sånn plutselig. Men frem til det punktet så gikk det veldig rolig ut i folket. Og mens firma var der, så det ut som firma var der. Alle så firma. Logoen hang på veggen. Folk gikk ut og inn fra jobben, og så videre. Det så ut som alt var normalt hele tiden. Frem til den dagen hvor de plutselig sette kroken på døra. Oi, så var det slutt. Det er Norge AS, for at vi er underordnet. Vi er uten evne til å ta kontroll over vår egen situasjon, for at vi er i Babylon, vi er i mors vann. Vi skal bare ut. Ut av mors vann, vi skal fødes. Vi har ikke kontroll over situasjonen.
Vi ligger bare i vann og skal fødes. Så det er derfor Erna er sånn som hun er. Hun sier det hun må si, og så plutselig dagen etterpå så er hun fullstendig... Altså det hun må si, det hun har fått beskjed om å si, det som er veldig høytidelig under nyttårstalen, det er riktig det hun sa der. For at det var brygga sine ord som var plantet i Erna sine munn. I forhold til at vi skal få en ny fremtid, ikke sant? En helt ny fremtid. Det er riktig. Men det virker ikke som Erna helt har tatt inn over seg alvoret. Etter hun selv har sagt det, så prater hun om at det er en økonomi i Norge, og at Amerika er den største trusselen imot fri handel. Fordi at de er massive, aktive deltakere. Altså, det er jo egentlig bare dem. Så Erna har rett i sin reaksjon i forhold til at hun kaller Babylon for Amerika. Eller hun kaller, ja. Så sier hun, for at det er Amerika som står bak, altså hele dritten. Det er de som har startet handelskrigen. Så derfor peker Erna på Amerika og sier at de er usosiale. Det er litt det hun sier, ikke sant? De er usosiale i Amerika, for at de tenker bare på seg selv nå, ikke sant? De driter i alle andre, de tenker bare på seg selv, men egentlig så er det motsatt. For at Erna går og tror at Babylon er Amerika. Mens vi som er nasjonen Norge, vi vet at Babylon er Babylon, og når Babylon faller, så innføres nasjonen Norge og nasjonen Amerika samtidig. Så det er tvert imot. Det er når Babylon faller, det er da vi blir sosiale. For det er ingenting som har... Altså det er ikke noe sosialt med Babeltårnet i det hele tatt. Dette er bare en haug med pompøse drittsekker som har samles i ett tårn, og så sitter de og ser ned på menneskeheten. Det er Babeltårnet. De verste av oss. For dem så er det sånn at Erna, disse menneskene Erna omringer seg med, for dem så blir det usosialt. For at de tror at de er hele verden. Det er det de går og tror. Erna og resten av idiotene som omringer henne, de tror at de representerer hele verden. Og at de er veldig viktige. Og siden de er mange, så er det alle sine synspunkter. For at vi mener det, derfor har alle andre også med å mene det samme som oss. Og hun er virkelighetsfjern, ikke sant? Erna Solberg er virkelighetsfjern. Rett og slett. Hun sier at verden er snudd opp ned etter Donald Trump. Det er det politiske klima som er snudd opp ned etter Donald Trump. Ikke verden. Ikke ennå i praksis før vannet går. Når vannet går via handelskrigen, renteøkningene som pågår nå, da kommer verden til å manifesteres opp ned i praksis. Pyramiden som er under, som er nasjonen Norge, kommer til å flippes opp og manifesteres over. Og alle de som er under kommer til å havne i den tilsvarende posisjonen over. For at det som er over er Babylon, illusjonen, det riggede systemet via retningslinjene som skal felles fra begynnelsen av, for at de praktiserer Guds ord. Babylons tårn. Det står i Bibelen hva som skjer med Babylons tårn. De praktiserer Guds ord. De har til og med bygget EU-parlamentet som en kopi av Babylons tårn. Arkitekturen. Der er de. Altså, de bygger et svært byggverk, og det skal rives. De bygger en hel økonomi, en hel valuta, og det skal rives. For at det motsatte er sant. Det motsatte av illusjonen er sant, og det er nasjonen som er bygget under.
Og det her er landets lov, de illuminerte som praktiserer Guds ord som står bak. Bank for International Settlements i Schweiz er også en kopi av Babels tårn. Sentralbankenes sentralbank i Schweiz. Så de mater oss med det, hvis man gidder å se. Men de nyttige idiotene, de vet ikke det. Og grunnen til at de gjør det, altså, de nyttige idiotene, de tenker ikke over det. De er bare med, og dette er moro. Oi, det er mange av oss, og vi får det godt. Det virker som om dette er bra. Jeg blir med på turen. Det er det. Mens de av oss som har med oss historien, vi ser at dette er Babylons tårn, ikke sant? Og det er fordi at de gjenoppliver seg selv. De gjenoppliver de gamle sjelene som vet hva de skal se etter, ikke sant? Som kjenner igjen tegnene. Så de har gjenopplivet seg selv via de nyttige idiotene. Kongen er tilbake. The king within. De gjenoppliver, de døde seg selv, gnostikerne, heksene, alle som er blitt brent på bål i Norge og så videre. For at reinkarnasjon er ekte. Energi forsvinner aldri. Det tar bare en ny form. Reinkarnasjon er ekte. Så de gjenoppliver seg selv. Og seg selv vet hva man ser på. De er oss, vi er dem. Så vi vet hva vi ser på når vi ser EU-parlamentet. Vi vet hva vi ser på når vi ser sentralbankenes sentralbank. Og vi vet hva vi ser på i det vi kjenner og er en del av dette pyramidespillet i praksis. Vi kjenner det på kroppen. Oi, dette er jo Babylons tårn. Det vet vi med en gang, ikke sant? Jeg visste det når jeg var liten. Når jeg var 6, 7, 8 år, et eller annet sted der. Så bestemte jeg, altså jeg lever i et system som rives, tenkte jeg når jeg var veldig liten. Dette systemet jeg bor i rives, ok? Det betyr at det kommer et annet system som skal erstatte det systemet jeg lever i. Skal jeg velge det nye systemet, eller skal jeg velge det gamle systemet som rives? Og da valgte jeg det nye systemet som kommer etterpå. Og det betyr at du går den smale sti, og du får bare motgang. Frem til selve skiftet da, ikke sant? Der vi står nå. Så jeg har sett frem imot skiftet hele livet. Jeg er ikke en som hopper av systemet, selv om jeg har vært blant de nyttige idiotene. Jeg har sittet blant så mange idioter at du aner ikke hvor mange tullehuer jeg sitter sammen med. Det er tragiske mennesker. Erna Solberg, Kjetil Solvik Olsen, har vært på besøk inn på Kongen Frognerstranda 2 sammen med han der idioten jeg har jobbet med. Peder Nærbø, tullehue der, som ikke skjønner sitt eget beste. Der har Erna Solberg og Kjetil Solvik Olsen vært på kontoret hans, der han satt og skjelte ut meg på det samme jævla kontoret. Så ser du han står og tar selfies på nettsida si. Selfies sammen med Erna og Kjetil Solvik Olsen. Så ser du han tar selfies sammen med de. Og det er disse menneskene som omringer Erna Solberg. Det er en av disse tullehuene. En av de idiotene jeg har jobbet med. Og jeg ga han valget. Vil du satse på folket via meg? Eller vil du, han hadde ikke noe valg egentlig, for det var bare den ene løsningen for han. For hvis han gjorde det han gjorde i stedet for, så bygger han seg bare større, høyere og ekspanderer opp i pyramiden, sånn at han kommer til å gå fullstendig ad undas, til syvende og sist. Så han har ikke noe sted å lande. Hvis han hadde gått via meg, som handler av ren, fri vilje, så kunne han landet mykt. Men overgangen kommer til å bli brå for han. For at jeg går den smale sti. All the way. Hele veien.
Og jeg tar støyten av å gå den smale sti. Det er ikke støyt, egentlig. Det er egentlig nå, på nåværende tidspunkt, så er det frihet. På nåværende tidspunkt så er den smale sti frihet. Men han skal ta støyten nå, og han har ingen steder å lande. Men det er meningen at han ikke skal reddes, ikke sant? Det er meningen at Erna og Ketil Solvik-Olsen ikke skal reddes, for at de er nyttige, dumme idioter. Altså, det gikk rett inn øra og ut den andre øra, det jeg fortalte til de. Altså, de forstår ikke, ikke sant? De vil ikke noen gang ha selvrefleksjon nok. At de vil innse at livet deres har vært en forbanna løgn fra starten av. Erna Solberg som sier at verden er snudd opp ned etter Donald Trump. Klimaet er snudd opp ned, det politiske klimaet. Og snart så kommer det også til å manifestere seg i praksis. Det er derfor de amerikanske soldatene er her. For å håndtere krisen som kommer. Og så er de her på ubestemt tid. De er her på ubestemt tid. Og det er for at de skal time det, ikke sant? Plutselig så kommer ordrene. Plutselig så kommer krisen. Og så har de plan B. Plan A er maskene. Spille denne Russland-konflikten, som ikke er ekte, for at Russland er Amerika. Russland er landets lov Amerika. KGB og CIA. Landets lov Amerika er Russland og Putin. Putin som tidligere var KGB. Putin var tidligere KGB. KGB som skapte CIA, sånn som Norulf Øverbotten sier. For KGB kom først. Og KGB er Amerika. Så det er Amerika som skapte CIA, selv om Norulf Øverbotten sier at det er Russland. Men han ser ikke det svære bildet. Han har helt rett i alt han sier, fra sitt perspektiv, ikke sant? Det bekrefter bare det jeg forteller. Det Norulf Øvrebotn også forteller. Det bekrefter hele bildet som jeg har tegnet. Så landets lov Amerika skapte KGB først, og KGB skapte CIA. For at det er mer Amerika i Russland enn i Amerika, fordi at Amerika er Babylon. Og plan A til de amerikanske soldatene er å ha på seg maskene og spille denne tilgjorte Russland-konflikten som ikke er ekte. Det er plan A. Plan B er at hvis det blir krise, så skal de gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Det er plan B. Og der kommer alt det de ikke vil si at de lagrer på norsk jord, inn. Sånn som det står i Aftenposten, tror jeg det var. Fikk mange sånne artikler der. Det er hemmelig hva de lagrer på norsk jord. Og det er selvfølgelig forsyningene for å forsyne det norske folket etter de klipper navlestrengen på barnet. Etter de fjerner nasjonen Norge fra Babylon. Fra EU. De klipper navlestrengen, de fjerner barnet fra Babylon den store etter fødselen. Og da må vi fjernes ifra politikerne våre, ifra embetsverket, ifra EU-systemet, ifra dagligvareforretningene. Vi må tas ut av den sammenhengen for å frigjøre oss fra navlestrengen. Og så får vi grunnlaget, vi får gavene fra de tre vise menn, som er Orionsprosjektet. Som er Orionsprosjektet. Og så er det, altså, det er kommunistene, kommunismen Jon Michelet, som skrev Orions belte-boka, ikke sant? Kommunisten Jon Michelet. Ja. Babylon, baby, long betydning, ja. Helt riktig. Baby for a long time. Babi. Babylon. Babyloner. Baby. Jeg sier alltid barn.
Barnet. Jeg sier ikke baby. For at baby er babyloner. Og barnet er egentlig det punktet hvor far blir til sønn. Det er gjenfødselen. Baby er noe som er i mors vann. Hver og en av oss har blitt babyer. Og så har vi blitt en del av et større barn. Ikke sant? Ett fellesskap. Ett svært barn. Og så har vi blitt altså vi blir født som baby. Vi er blitt født som babylonere alle sammen, på en måte. Altså vi ble født fra mors vann. Og så gikk vi fra mors vann over i Babylons vann. Fra vannets lov til vannets lov. Vi ble babyer, på en måte. Vi har vært babyer. Men så blir vi et barn idet vi gjenfødes. Og da er det ikke lenger noe baby, babyloner derifra. Det er bare barn. Derfor sier jeg alltid barn. Jeg bruker ikke ordet baby lenger. Men altså ja, altså de amerikanske soldatene er brygga og dokken som skal tas imot. På vegne av Orionsprosjektet. Og Jon Michelet skrev jo Orions belte-boka. Kommunisten Jon Michelet. Og det er sånn som jeg sier, at det er mer av kommunismen som representerer endemålet enn nazismen. For at det er de som skapte kommunismen, som også skapte nazistene for å ta ut kommunistene. Kommunistene i apparatet, da. Men allikevel så er det kommunismens ånd. Som er Altså, det representerer mer av endemålet enn nazismen. Og det er derfor vi har Orionsprosjektet. Orionsprosjektet, og så er det kommunisten Jon Michelet som skrev Orions belte. Altså, det ligger noe i kommunistenes ånd i forhold til Orion, i forhold til pyramidene, i forhold til det hele. Altså, det handler om Altså, tanken bak kommunismen er jo at alle er likeverdige. Alle er likeverdige, ikke sant? Alle mennesker er likeverdige. Selv om altså, det er endemålet med det. Nasjonen, etter de sprenger sentralbank altså etter banksystemet går til helvete, så innføres nasjonalbanken. Karl Marx. Nasjonalisme, det er det det handler om. Altså, det er det kommunisme handler om. Det er jo nasjonalisme egentlig i praksis. Altså ordentlig nasjoner. Ikke sånn tullenasjonalisme som vi har, men en ordentlig praktiserende, fungerende nasjon hvor alle vet. Det er kommunisme. Så på en måte så kan du si at nazismen ikke var planlagt, da. Kommunismen var planlagt, og det er det hele dreier seg om egentlig. Endemålet med kommunismen. Men kommunismen vokste seg ut av kontroll, ikke sant? Altså, det sklei over alle grenser. Og så skapte nazistene for å ta kontroll på kommunistene. Og så har de brukt nazistene samtidig til å forberede mennesket på gjenfødselen. Så du kan på en måte si at det ikke var planlagt, i og med at det er mer i kommunismens ånd, selve endemålet. Ikke at vi skal ha kommunisme. Det er ikke det det dreier seg om. For at vi har ikke sett enden på visa ennå, ikke sant? Vi har hatt både kommunisme og nazisme, som er reformen, men vi har ennå ikke sett enden på visa. Så det jeg sier, er at vi skal ikke ha kommunisme. Kommunisme er middelet for å nå målet. Nazisme er middelet for å nå målet. Båten er middelet for å nå målet, som er landet. Så vi skal ikke ha noe av dette, men det er mer av det som er i kommunismens ånd, som representerer endemålet. Mye, mye mer. Det er egentlig fullt og helt kommunisme. Det som ligger i bunn og grunn der, det er det det egentlig handler om til syvende og sist. Nazismen er de siste nytteidiotene som kommer til å tas ut mens de holder på, sånn som kulturen beskriver. De blir tatt
i sitt virke mens de holder på, for at dette er menneskene som kan skyte ut hjernen på sine medmennesker uten å bry seg. De ser verden fullstendig ut av sammenheng. De ser hele verden fullstendig ut av sammenheng, uten empati, bare tar retningslinjer. Og system, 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 system. Mennesker eksisterer ikke. Så disse menneskene er jo totalt blinde for å se et helt bilde. Det er det verste av de verste, ikke sant? Altså, de fleste kommunistene jeg har pratet med er mer i stand til å se hele bildet enn nazistene. Enn nazistene. Men allikevel så har begge spilt en rolle, da. Men det var fordi at kommunismen ble et Frankenstein-monster som vokste ut av kontroll, og så måtte de altså kontrollere dette monsteret, da, via nazismen. Så du kan på en måte si at det er jeg vet ikke, altså det kan hende de ønsket å bruke kommunismen også for å reforme mennesket. Ikke sant? Men de trengte en ny isme for å gjøre det underveis. Men det kan hende at, altså, for at jeg ser at det er så mye kommunismen som er i tråd med endemålet, og nazismen er, det er egentlig akkurat det samme som kommunismen. Det er bare at det er innvendig. As within, as, altså as, as within, hvordan er det? Sånn som det er på innsiden, er også på utsiden, ikke sant? As above, so below. As within, so without. For at kommunismen er gryningen, solen der ute, som også er her inne egentlig. Ikke sant? Det som er der ute er der inne. Og nazismen er det som er der inne. Kommunismen er det som er der ute. Så det er egentlig det samme, begge deler da. Så derfor kunne de egentlig på en måte brukt kommunismen for å gjøre det samme da. De kunne videreført agendaen via kommunismen. Men det er en grunn til at de ikke gjorde det. Og det har vel kanskje noe med at det vokste, at de gikk ut av kontroll. Rett og slett så trengte de en ny isme underveis for å gjøre den siste delen av jobben. Som handlet om det som er her inne. Kroppene våre. Det som Madonna sier, for eksempel. Hun sier at hun skal sprenge det hvite hus. Altså, vi ler jo av det. Men egentlig så er det ikke så veldig rart, for at altså, de spiller sine roller alle sammen. Hollywood er landets lov. Alt er landets lov. Vannets lov er også landets lov, ikke sant? For at det er landets lov som kontrollerer båten. Altså, alt som skjer på båten har de total kontroll over. Altså, de sitter der borte på det landet, og så har de NSA og Skyen og Silicon Valley, og så videre, og så videre, som har overvåket denne båten fra alle kanter, mens den har vært ute til havs. Så de sitter på landet og har overvåket båten. De har kontroll over alt som skjer på denne båten. For den så er båten bare en sånn liten greie. Altså, de har fullt overblikk over denne båten. Det er de som skapte og sendte ut båten. Selvfølgelig vet de alt som skjer på båten. For alt er veldig nøye kategorisert og planlagt og retningslinjer og overvåket i hytt og pine. Og alt er rett. Altså, de vet alt om båten. De vet absolutt alt om båten. Det er ingenting de ikke vet, ikke sant? Så, og det er grunnen til overvåking, er for at de skal få det riktige utfallet. Det er det samme som hvis jeg er filmregissør på en film, sånn som Peter Jackson. Jeg bruker han som eksempel. De spilte inn Ringenes Herre. 3 milliarder kroner kostet den. På New Zealand, som ligner veldig på Norge, ikke sant? New Zealand, på andre siden av kloden. Altså, det er ikke Kina på andre siden av kloden. Hvis du borrer gjennom herifra, så kommer du til New Zealand, som er motsatt side av kloden. Og så ligner selvfølgelig motsatt side av kloden veldig på Norge.
New Zealand. Og Peter Jackson, altså han var regissør, produsent. Altså de spilte inn Ringenes Herre over hele New Zealand. Over hele landet. For at New Zealand er nesten et land. Det er nesten et land, for at subsidiene på landbruk, altså det er ikke helt et land, men det er nesten. Det er under England, fortsatt. Men England er egentlig ikke altså England er egentlig ikke Queen Elizabeth. Det er en skuespiller, ikke sant? Det er Israel på toppen. Så det er derfor de har skapt en film som omhandler Romas fall på en underkoloni av England, New Zealand. Selv om Buckingham Palace, Queen Elizabeth, er Roma. Kongefamilien vår er Roma. Og så handler Ringenes Herre om Romas fall, og så spiller inn den filmen i, altså hva heter det, det er koloni, det er vel koloni av England, ikke sant, av det britiske, engelske imperiet, det romerske imperiet, New Zealand. De har det engelske flagget i sitt flagg, ikke sant? Og på New Zealand så er det sånn at det er Queen Elizabeth-bilder på veggene, og det er sånn egen sånn fanfare, og altså der under Queen Elizabeth, New Zealand. Queen Elizabeth som egentlig er ekte romersk blod, og likevel så lager de en film om at imperiet, Roma, detter ned i avgrunnen på New Zealand. Men uansett, det jeg skulle frem til, det er at Peter Jackson måtte være leder for flere innspillinger. Altså, han... Altså, de spilte inn mange forskjellige scener samtidig på forskjellige deler av landet. I forskjellige deler av landet, New Zealand. Og så satt Peter Jackson der, men altså, det var 20-30 forskjellige monitorer. Og så var han regissør for mange forskjellige team samtidig som spilte inn forskjellige scener. Forskjellige steder i landet. Så han satt og så på de monitorene, og så hoppet han over til de monitorene, og så var det de monitorene, og så var det de monitorene, og så var det forskjellige innspillingsteam på forskjellige steder, og så måtte han regissere alle de forskjellige innspillingsteamene. Så satt han der med liksom 20-30 monitorer på forskjellige steder av landet, samtidig. Peter Jackson. Og det er en god analogi, metafor, på hvordan de styrer verden. De har masse kameraer ombord på båten, The Citizenship, overalt. Når jeg gikk fra brygga opp hit, så var det 12 kameraer. Overalt så er det kameraer. Og så sitter regissørene borte i Pentagon, CIA, Landets Lov Amerika, og så ser de på alle disse skjermene. Samtidig også må de regissere alt sammen. Fra landet. Det landet som sendte ut båten med alle overvåkingskameraene ombord. For å få det riktige utfallet. For at de skaper noe. Peter Jackson skapte filmen Ringenes Herre. Filmtriologien Ringenes Herre. Det er egentlig én film. Han skapte filmen Ringenes Herre. Fordi at han... Altså, måten han gjorde det på var å ha fullstendig kontroll over alt som skjedde. Da kunne han skape filmen Ringenes Herre. Og det samme har de gjort. De har kunnet skape nasjonene, denne ene verden, fordi de har hatt full kontroll hele tiden over det som skjer ombord på båten. Og produktet, nasjonene, denne ene verden er ferdig skapt. Det trengs bare manifesteres på land. Og det er en veldig god analogi på hvordan og hvorfor det er overvåking i alle. Altså det er overvåking i alle ledd av samfunnet. Alt er så totalt overvåket. Og det er fordi at de skal ha kontroll over utfallet. Akkurat som Peter Jackson, han ønsket å ha kontroll over utfallet. Han ville at filmen skulle bli sånn og sånn og sånn, og det skulle bli veldig, veldig bra.
Derfor måtte han ha veldig mye kontroll over alt som skjedde. Han måtte ha alle disse monitorene, alle disse kameraene som sendte med satellitt-TV til han. Så han fikk kontroll over utfallet, over resultatet. Han måtte ha kontroll over resultatet. Det er derfor de overvåker oss overalt. Og det er derfor det ikke er farlig å si det du oppriktig mener på internettet. For at hvis du formidler deg selv 100% ærlig på internettet, så gir du dem anledning til å bruke deg på riktig måte, sånn at du slipper å tråkke feil. De kan manipulere deg i den ene eller den andre retningen i forhold til utfallet. Derfor er jeg 100% ærlig på nettet. Selv om jeg ikke blir populær av å være ærlig. Blant alle goblinsene. Alt det jeg sier, at jeg skryter av at de senket Titanic, jeg skryter av 9-11, jeg skryter av to verdenskriger, egentlig, for at jeg sier at dette er en del av en reform, for å gjøre den gamle og den nye verden om til én verden, sånn at vi blir et fellesskap og nasjoner, frie mennesker på land, for at historikken er et imperium. Vi har vært på vei ut av et imperium veldig lenge. Jeg vet hvor jeg har vært, så jeg vet hvor jeg skal. Men allikevel, hvis du isolerer alt det som skjer innenfor livsløpet ditt og livsløpet ditt alene, så blir jeg ikke populær. Det er ikke populært å si det jeg sier, for at det er de få som styrer verden, og de overstyrer alle. For at det som er populært er ikke riktig. Hvis folk skulle bestemt i dag, så ville de stablet Roma på beina igjen. Det samme imperiet som skal ned. Det er folket. Folk flest. For de tar feil avgjørelser. Og derfor er det sånn at når jeg sier sannheten, så blir jeg heller ikke veldig populær av å si det. Akkurat sånn som de nyttige idiotene. Nei, altså, landets lov Amerika. De er heller ikke så veldig populære blant de som bare ser sitt eget livsløp, og det er det eneste de ser. Og de slåss bare for seg selv. De ser ikke det store og det fulle bildet, og de vil ikke se seg selv som en del av noe større av et fellesskap. Derfor fyller David Icke stadionene sine, ikke sant? Han fyller stadion, Wembley stadion, med mennesker. For at dette handler om å være en svær sytegjeng. Alle sammen skal sitte og syte over at, altså at livsløpet deres, altså de ble født inn i reformen, ikke sant? Og dette dreier seg bare om meg. Men de klarer ikke å se lengre. Men heldigvis er vi en del av skiftet, vi. Men det er veldig mange som blir populære, fordi at de syter. Altså de skal, og så er det det folk liker, ikke sant? For at folk flest, de tenker bare på seg selv. Fortsatt. Det er ego som regjerer. Og jeg tenker på det store og det hele, på fellesskapet. Derfor skryter jeg av dem, for at jeg vet at, altså hvis jeg hadde visst at endemålet var et imperium, og så at vi hadde vært nasjoner før, vi har vært nasjoner i 2000 år, hvis det hadde vært situasjonen, at vi hadde vært nasjoner før, så kunne jeg trodd på at, oi, kanskje vi er på vei mot et imperium. Men da hadde det ikke vært sånn som det er i verden. Da hadde ikke ting vært sånn som det er. Da hadde det vært en helt annen situasjon enn det det er. Det er sånn som det er fordi at det faller. Det blir synlig. Det faller. Og så er vi ombord på båten. Det er derfor det er sånn som det er, men det er ikke populært å si det sånn som jeg sier, ikke sant? Goblinsene, de skal ha, altså det er alltid mot Israel. Israel er skurken, og så videre. For at det er, ja, det er bare dems livsløp. Hva som har skjedd før betyr ingenting. Hva som skjer etterpå betyr ingenting. Så lenge jeg kan være i fred og ha det godt under mitt livsløp. I stedet for å se det hele i sammenheng, og så tilpasse seg det i stedet. Det er det de fleste burde gjøre. Men
Alle dine bakdeler blir dine fordeler, og vice versa. Og det betyr at de fleste som lever av internettinntekter ved å spre frykt, de kommer til å få denne fordelen rett i trynet i det tårnet går ned. Og så er det de av oss som var upopulære, som kommer til å bli altså vi kommer til å ha tillit i folket. For at vi så hva som kom før det kom. Lenge før det kom. Men vi blir aldri populære før den dagen her. Og det er det som står i Bibelen nå. At den som gjør seg til venn med meg, altså den som gjør seg til venn med han som er i verden, den gjør seg til uvenn med meg. Så når du blir venn med han som er i verden, altså det populære, det som er populært, så blir du uvenn med Gud. Med skaperen, samtidig. For at det som er populært er ikke riktig. For at folket tar feil. Storebror i Amerika har rett. Den førstefødte har rett. Han kom ut først. Og vi må følge etter. Storebror kom ut først. Og vi må følge etter storebror ut. Selv om vi liker å spikre de førstefødte på kors. Her i Roma, så er det nå storebror som styrer det hele. Og dit skal vi ikke tilbake. Og sitter og tviholder på religionene nå, og har gjort det i 20-30 år, da er det stor sannsynlighet at du ikke er en del av den pyramiden som er under. Veldig stor sannsynlighet. Hvis tvil og tro er alt du har, da er du sannsynligvis ikke en del av den pyramiden som er under. For at altså kristendommen døde egentlig for 200 år siden. Det handlet bare om å avvikle det over tid. Heksebrenning og spikre de førsteføtte på kors. Det er derfor de førsteføtte er der borte. Hvis de hadde blitt værende her, så hadde de havnet på korset. Erik den Røde, far til Leif Eriksson, han stakk fra Island som var Norgesfeldet på grunn av paven. For derfor han stakk. For at han visste at dette dreide seg om å brenne hekser. Altså de beste kvinnene blant oss. Og spikre de førsteføtte opp på et kors. Altså sette gnostikerne i skrutvinget. Det er Roma, imperiet. Derfor stakk Erik den Røde fra Island over til Grønland. Og så reiste Leif Eriksson videre. Og alle nybyggerne, pilegrimene, de 10 tapte stammene, de som hadde noe opp i skallen, de stakk over til den nye verden. De som kunne dra. Det er mange som ikke kunne dra, de hadde ikke sjanse til å dra også. Og de deva jo her. Men de førstefødte, de hadde ikke noe valg. De måtte bare reise videre. For at her liker vi å drepe de førstefødte. Her i Norge. Altså vi har brent førstefødte og likvidert førstefødte i imperiet. Heksebrenningen overalt. Sånn som Elisabeth Nypalm som jeg har vært innom på flere ganger. Som de, altså de bærte henne på stige. Altså, de ga Lisbeth Nypam, de bandt henne til en stige, naken til en stige. Siste heksebrenningen i Norge, i Trøndelag, selvfølgelig, i kongenes hjem. Så bandt de Lisbeth Nypam naken til en stige, og så ga de stigen til folket. Og så var det Barabbas Jesus, ikke sant? Det var ikke sånn at folket dro stigen i en annen retning, vekk ifra bålet. Nei, tvert imot. Det norske folket, vi skulle dra den stigen frem til bålet. Og så dro vi stigen frem til bålet. For paven. For keiseren. Og der sto bødelen med fakkelen. Og så satte de stigen opp til bålet. Og så satte de fyr på henne. Og alle jublet. Juhu! Nå kan vi leve i nye 500 år med tvil og tro. I synden med tilgivelse.
Det er det norske folket. Alliansen, liberalistene. Det er grumset som kommer til overflaten. Det er driten som kommer til overflaten. Møkka. De samme som skal gjøre Olav på trikken om til Olav den hellige igjen. Etter de avkristnet kongen for noen uker siden. Måned siden. Så avkristnet de kongen, så går alliansen ut. Og så sitter de på bakrommet, disse goblinsene. Frimurerne. Altså, de er jo avhoppere fra frimureriet. Hans-Jørgen Lysglimt, og han der idioten, han der fra Venstre. Fra partiet Venstre. Jeg husker ikke hva han heter, men han er en avhopper fra frimureriet. Så de hoppet ut av frimureriet, og så har de skapt alliansen. Og så er det en popularitetskonkurranse, ikke sant? De sitter på bakrommet og så, hvordan kan vi spille denne situasjonen, ikke sant? Hvordan kan vi spinne denne situasjonen? Altså, ok, vi ser at folket, det dumme norske folket, som tror at den romerske kongefamilien inne i Oslo, faktisk, altså de støtter overgriperne sine, Roma, og så ser vi at det norske folket reagerer veldig sterkt på at kongen blir avkristnet. Oi, det reagerte de på. Det må vi spille på. For da blir vi populære. Vi gjør oss til venn med han som er i verden. Sånn at vi blir uvenn med vår far i himmelen, skaperen og de førstefødte. Samtidig i prosessen. Men de gjør ikke noe. For at alt handler om 15 minutter med fame og en rød løper. Partygutten som skal danse 15 minutter på bordet før Titanic går ned. Det er liberalisten av alliansen. Altså, det er det dummeste som finnes. Disse menneskene er forkastelige, grusomme mennesker som står frem som nasjonalister når de egentlig jobber imot nasjonen og for imperiet. For at det er noe gærent opp i huet på dem. For at de gidder ikke å høre på sånne som meg, blant annet, som kan sette dem inn i realhistorien. Hvor vi kommer fra. Du må vite hvor du har vært for å vite hvor du skal. Og de skal gjøre Olav den hellige, altså de skal gjøre Olav på trikken om til Olav den hellige igjen. De skal ha nye 1000 år med paven. Selv om det hele ble avviklet for 200 år siden, og alt vi ser nå er bare illusjoner. Imperiet er revet for lengst. Altså, det er blitt Babylon ut av imperiet for å rive dritten. For å rive møkka. Fjerne det for godt. Det er sånn der, bruke penger som våpen, ikke sant? Få all dritten opp i den negative pyramiden. Og så bruker vi det negative til å gi form til det positive. Og så når skapelsen er ferdig, så bare kvitter vi oss med all dritten. Og så lever vi det nye tusenårsriket. Altså der, de ser jo på de som er i den negative pyramiden over som mindre enn søppel, ikke sant? Det er mindre enn søppel. Hvordan ville du sett på bødlen din, ikke sant? Bødlen din som brente deg levende, ville du sett på det mennesket som... altså, hvordan ville du sett på det mennesket? Det er mindre enn søppel. Det er bare drit alt sammen, ikke sant? Møkk. Det er ingenting som skjer. Ingen skaper noe. Det er bare å parasitere på menneskeheten. Det er bare å parasitere på menneskehetens energi. Det er det de nyttige idiotene gjør. Og heldigvis er det ikke sånn at de nyttige idiotene styrer verden. Og det er det mange tror, ikke sant? Det er det som er feilen. Det er for at de tror at det er de som gir dem motstand som styrer. Men det stemmer ikke. De er bare nyttige, og så er de dumme. Hvis hadde de ikke vært der. Og alliansen er som parti som sitter, og så skal de liksom spekulere. De skal spekulere i hva som er populært. Hva er som er populært? Og så studerer de folket. Hvordan skal vi vinne fram, ikke sant? Hvordan skal vi få... Og så spiller de på det. På emosjonene, at folket reagerer på at kongen blir avkristnet, for at de på tinget som tar retningslinjer, de nyttige idiotene, de hater vi, ikke sant? For at de jobber jo ikke i folkets interesse. De er landsforrædere.
Gro Harlem Brundtland er landsmorderen. Det er det alle tror, ikke sant? Det er det alle sier, men i realiteten så er det egentlig motsatt. Fordi at de river imperiet. Vi har ikke vært en nasjon ennå. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Det stiger bare frem. Det har ikke vært her i praksis ennå. Så du kan ikke forræde et land som ennå ikke har eksistert. Du kan bare forræde et imperium. Og det er det Gro Harlem Brundtland. Det er det alle de nyttige idiotene har gjort. Vi har retningslinjene. Vi har forrædet et imperium. Men vi identifiserer oss for mye med dette jævla imperiumet, som egentlig ikke har noen ting med oss å gjøre. Det er problemet. Vi identifiserer oss med noe som ikke har noe med oss å gjøre, for at vi tror at maskene er oss. Altså, dette er Erna Solberg, verden er snudd opp ned etter Trump, det politiske klima. For at Erna Solberg ble født inn i en situasjon som allerede var opp ned. Alt var opp ned i det Erna Solberg kom til denne verden. Så var alt opp ned. Og Erna Solberg har levd hele livet opp ned. Og hun tror at opp ned er riktig vei. For at opp ned er normalt for Erna Solberg. Og i det politiske klima er i ferd med å snu verden tilbake igjen. Riktig vei. Nei, da kommer Erna Solberg og sier at verden er i ferd med å bli snudd opp ned. For 2 år siden så sa jeg det. Ola Nordmann sa det. Verden er opp ned. Men nå har vi sluttet å si det. For at verden er i ferd med å snus tilbake en riktig vei. Men nå begynner Erna å si det vi sa tidligere. For at hun tror at opp ned er riktig vei. Vi vet at opp ned er opp ned, men det vet ikke hun. Så hun lider av alvorlige, sinnssyke vrangforestillinger i et historisk perspektiv. Hvis psykologene i Norge også hadde vært historieforskere, real historieforskere, hvis de hadde vært begge deler, altså altvitende, dit vi skal, gnostikere alle sammen, etter kongen er tilbake, hvis psykologene allerede hadde vært der nå, så hadde de tvangsinnlagt Erna Solberg for manglende virkelighetsforståelse. Der har du Erna Solberg på nåværende tidspunkt. Og så har vi folk i Norge som identifiserer seg med maskene sine. Altså, det er en splittet personlighet. Det er jo skizofreni. Det er skizofreni. Så vi har et skizofrent folk, og så har vi en sinnssyk statsminister. I praksis. Det er sånn det vil manifestere seg også. I det hele forandrer seg. Og pyramiden som er under kommer til å bli flippet opp over og manifesteres på land. Så kommer Erna som var der oppe, hun kommer til å havne der nede. Den av oss som er der nede, havner der oppe. De siste blir de første. I praksis. Og Erna Solberg skal helt i bånd der hun hører hjemme. Fordi at hun hadde ikke blitt statsminister i en verden som var riktig vei fra begynnelsen. Da hadde hun vært der nede. For at hun bor på båten, så handler det om å følge retningslinjer, sånn at alle ror i takt. Alle må nødt til å ro i takt, eller så tipper båten. Derfor har alle de som har vært flinke til å følge og ta retningslinjer, de har blitt oppgradert på båten. Mens alle slavene, de som ser ting i sammenheng, gnostikerne, de har havnet på bånd ombord på båten, og de har sittet og rodd. Men herifra så blir alt helt annerledes, fordi at båten har kommet frem og ligger inntil brygga i sin fødsel, og en verden skal lesses av båten, gå via brygga, via de amerikanske soldatene, og manifesteres her på dette landet. Og da må vi rive i støkker denne båten vi har satt på dette landet. For at vi har satt en båt på land, og så har vi latet som vi har vært ombord på en båt alle sammen.
For at vi har kjørt vannets lov på land. Sånn er hele samfunnet vårt styrt. Det er det samme som å leke at du er ombord på en båt. Og så står den båten i bakgården. Altså hvis du har en båt i bakgården din, og du har barn, så har sikkert disse barna vært ombord i den båten, og så har de lekt at de har vært ute til havs. Bang, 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 bang! Sjørøverpistolene! Kaptein Sabeltan! Pirates of the Caribbean! Bang, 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 bang! Alt skal inn via Altinn! Alle skatter og avgifter via Altinn! Bang, bang, bang! Sjørøverpistoler! I en båt som står på land. Bak i bakgården. Og det er realiteten med hele forbannet samfunnet vårt. Vi har satt en båt på dette landet, og så later alle som om de er ombord på en båt. Kan du tenke deg forandringen vi skal igjennom? Vi skal faktisk av denne imaginære båten som eksisterer her inne, og i praksis, for det har manifestert seg i praksis også. Så skal vi røske i støkker denne båten, og så må vi ta i bruk landet under båten til noe som er nyttig. Planting, dyrking og skaping. Det er realiteten vi står overfor. Og hele den forbanna industrielle revolusjonen, hele forbanna industrielle revolusjonen, fra begynnelsen av 1900-tallet, inkludert bilen, er båten. Altså hvis du skal skape, dyrke og plante, så er du på samme sted. Altså bare spør bøndene, vikingene. Vikingene reiste til havs og plyndret, ok, når det var kaldt. Om vinteren så plyndret de, om sommeren så dyrket de. Ikke sant? De måtte ha noe å gjøre om vinteren også. Derfor plyndret de om vinteren, og så dyrket de mat om sommeren. Så vikingene er egentlig bønder. Hvis det hadde vært varmt året rundt, så hadde vikingene bare vært bønder. Men det er på grunn av det var kaldt at de plyndret også. For at de måtte ha noe å gjøre da også. De skulle ikke bare sitte og spise seg feite, ikke sant? Men hvis det bare hadde vært varmt, så hadde det vært sånn at de hadde dyrket og skapt året rundt på det stedet de var. Og da var det ikke så veldig stort behov for hest og kjerre eller bil. For at de skapte og dyrket der de var, sammen med de menneskene som også var der rundt dem. De trengte ikke å flytte seg fra A til B så jævlig fort, sånn som vi har hatt det nå med bilen. Og så er hele forbanna pyramiden skrudd sammen sånn at alle som bor i Larvik, de skal jobbe i Tønsberg. Alle som bor i Tønsberg, de skal jobbe i Larvik. Alle i Sandefjord skal jobbe i Oslo. Og de i Oslo, ja, alle skal jobbe et eller annet annet sted. Alle skal noe. De skal et eller annet. Det er pyramidespillet, plyndring pågående. Det er noe annet enn det å skape dyrke. Bilen er båten. Behov for bilen, at alle skal ha bil, det tilhører båten. Det er realiteten. Det er derfor de begynner å forby dieselbiler nå, og bensinbilene blir de neste, rett rundt hjørnet. Det er ikke meningene mine. Jeg vet at det er praktisk med bil. Selvfølgelig er det det. Det kommer til å være bil, men det kommer til å være altså i fåtall. Det kommer til å være i fåtall biler i fremtiden. Og så blir det sånn at du tar en bil når du virkelig trenger det, ikke sant? Og ellers så kommer det til å være mye, mye mer kollektivt enn det der nå. Også sykkel, ikke minst sykkel. For at vi skal ha mer tid. For at det siste som skal overvinnes er døden, og døden er tiden, tiden er døden, tid er penger. Penger er døden. Vi skal få mer tid. Vi skal overvinne døden. Derfor handler det ikke bare om å komme seg fra A til B fortest mulig hele tiden, for at det er en del av plyndringen. Du må se hele forbanna dritten under ett, ikke sant?
Sånn som jeg gjør. Og da blir plutselig ting mer åpenbart. Oi! Plutselig så blir ikke Miljøpartiet De Grønne så gærne likevel. For at mange kritiserer dem for at de ødelegger handelsstanden inne i Oslo ved å fjerne parkeringsplassene. Ved å skyve bilen ut av sentrum. Men handelsstanden er jo egentlig bare én kjede i Babylons tårn, som uansett skal bort. Så de er jo ikke med på å ødelegge noe som uansett skal bort. De bare tilpasser seg en situasjon som er sånn og sånn og sånn. Og den som tilpasser seg, overlever. Miljøpartiet De Grønne kommer til å få 100% rett i mye av det de står for. Men de er også introdusert i forhold til skiftet. De ser ikke hele bildet. Altså, de er der for å operere etter konsekvensene, etter hvor vi faktisk er i nuet. For å introdusere det. Og bilen er båten, industrielle revolusjonen er båten. Og det kommer til å bli sånn som jeg sa i stad. Her på kontoret jeg sitter, så er det, altså jeg er en skapende bedrift. Jeg skaper noe i forhold til det som kommer der fremme. De andre bedriftene her, det er strømmålere, smartmålere, det er barnevern, det er psykologi, det er Obos Vestfold. Det er bare en del av retningslinjene alle sammen, utenom meg som er en skapende bedrift. Og det vil bli sånn i det tårnet går ned, så vil alle disse menneskene i de andre bedriftene samles om de løsningene som fungerer for det nye på det stedet man er. Nå er det ikke mulig fordi at alle er separert i forhold til retningslinjene, ikke sant? Men det er det som kommer til å forandre seg. Det vil bli sånn at lokalmiljøene vil begynne å jobbe for felles sak. Alle lokalmiljøer vil jobbe for felles sak. Nå er det sånn at jeg sitter i Tønsberg med de beste ideene i hele denne forbanna verden. Altså, ideene mine er de beste ideene i forhold til å motivere de unge til å bygge det norske hus. Så sitter jeg her med de beste ideene, og så er det, altså alle talentene er på Nav. I Norge så er det sånn at alle talenter er på Nav. Fordi at alle idiotene er i retningslinjene, ikke sant? Så alle som er dyktige, flinke, talentfulle mennesker, de er som regel på Nav, alle sammen. Og Nav er også med på å forhindre at disse menneskene kommer og banker på min dør, og at vi bare begynner å gjøre noe. Vi driter i om det... Vi satser på at det ordner seg, ikke sant? Og så bare begynner vi å gjøre noe. Nav er med på å forhindre at disse menneskene kommer. Men det vil bli sånn at når det går ned, så vil alle trekke sammen i forhold til de beste løsningene. For at vi må nødt til å leve fra hånd til munn. Vi må leve av det vi skaper i begynnelsen. Og sånn blir det. Og de som skal se etter staten, altså staten blir oss, så hvis ikke du jobber for fellesskapet, så kan du kan ikke gå til... For at hvis du, nå så går du til staten, men du går egentlig til korporasjonen. Når du går til Nav, så går du egentlig til korporasjonen for å få hjelp, ikke til staten. Ikke til folkestaten Norge. Du går til korporasjonen. Så det er ikke noe... Altså, når spillereglene forandrer seg, så kommer det ikke til å være noe stat der som kommer til å hjelpe deg, utover hva du hjelper deg selv ved å hjelpe staten. Sånn vil spillereglene bli. For at Nav-systemet, velferdsstaten, er der kun som et ledd i plyndringen. For at det handler om å kaste ut mest mulig falske midler for å konfiskere landarealet i bakhånd. Det er det det handler om. Derfor kan de forsvare å ha en velferdsstat, et Nav og så videre, for at altså det handler ikke om å gjøre noen ting. Det hele systemet handler bare om å plyndre. Så det er plyndringen som rettferdiggjør velferdsstaten. I et skapersamfunn så eksisterer ikke velferdsstaten.
Og i det det går ned, så kommer disse menneskene til å trekke sammen om de beste løsningene. Alle som går på NAV. Og alle idiotene i pyramiden som skal følge ordre fra oss. Alle tullingene som er vant til å ta retningslinjer, de kommer til å fortsette å ta retningslinjer, de som overlever. For at det kommer til å bli en kobling mellom høyre og venstre hjernehalvdel. I vårt kollektive selv. Og sånn blir det. Sånn blir det. Men det er umulig å få gjort noen ting i Norge før altså dritten går ned. Og det, jeg er realitetsorientert. Jeg er realist. Jeg har alltid jobbet i forhold til det nye som kommer. For jeg vet at det er sånn. Og det er umulig å bli populær. Fordi rett, altså, hvis du har de riktige hensiktene, så blir du ikke populær. Altså, jeg har ikke møtt på noe annet. Det er mange mennesker som har backet meg opp i forhold til det jeg har gjort. Også her på nettet. Altså, siden jeg startet med... Men det har vært, altså det har vært majoriteten, så har det vært motgang av mennesker på nettet. Som kommer, slenger drit til meg, som kaster møkk til meg, jobber imot meg, saboterer for meg, snakker om dritt om meg på bakrommet, for at jeg avslører, ikke sant? Jeg bare forteller de rett opp i trynet hvem de er, som har gjort med samtlige. Altså jeg skyr ingen midler der, og det er ikke populært. Jeg sier at David Icke er en jøk, ikke sant? Og han er jo veldig populær. Altså, han kommer med veldig mye fornuftig. Observasjonene er bra, masse av det han kommer med, men altså, han konkluderer jo fullstendig feil med alt sammen. Og disse menneskene er for stolte til å høre på noen som har rett. De vil ikke høre på noen som har rett. Og det gjelder alle sammen. Det er stolthet som er en del av dødssynden, ikke sant? Det er en av de 7 dødssyndene, er stolthet, og så er det grådighet. Og så er det 5 andre dødssynder. Sånn er det med den saken. Jeg vet ikke om det er noen som har kommentert det. Skal vi se. Kanskje jeg avslutter nå. Men det er viktig, den videoen her handler om at hvordan gikk du konkurs? Jo, 2 måter. Det var 2 måter jeg gikk konkurs på. Nummer 1, det gikk veldig, veldig, veldig rolig, veldig lenge. Nummer 2, det gikk veldig flutt, veldig fort, veldig plutselig. Plutselig så gikk det fort. Og det er sånn det funker med hele driten også, i det krisen kommer. Det er mange som snakker om at det kommer til å gå rolig for seg. Nei, dette kommer ikke til å gå rolig for seg. Det har gått veldig rolig så lenge nå, at det har allerede gått rolig for seg. Men det er 2 måter man går konkurs på. Det er veldig rolig, veldig lenge. Og så er det plutselig veldig fort. Vi er ferdig med den første delen. Det som gjenstår nå er plutselig veldig fort. Vi har levd i det, og vi tror at ting er på stell, mens det egentlig er tvert imot. Bekreftet gjennom Erna Solberg, som sier at verden er snudd opp ned. Oi, statsministeren i Norge mener at verden er snudd opp ned. Og folk går rundt som, ok. Altså. Vi har en statsminister som har en alvorlig virkelighetsforståelse. Manglende virkelighetsforståelse. Hun lider av alvorlige psykiske problemer. Statsministeren vår. Og folk går bare... Nei. Alt er i det skjønneste ordene. Hun leder oss, hun der som... hun mangler total virkelighetsforståelse, ikke sant? Og så hun skal liksom lede oss. Herregud, våkn til helvete opp. Disse menneskene er nyttige idioter. De er ferdige alle sammen. Nasjonen Norge er manifestert under for lengst. Og vi vet at vi er det, vi som er en del av det. Jeg bare ler av idiotene som fortsetter å nære illusjonene. For at de er så jævlig avhengige av systemet. Hele dritten skal ned. Og heldigvis for det. Sånn at vi får oss en nasjon. Men altså, ja. Kort oppsummert. Da tror jeg avslutter nå. Det er nyttig å ta disse videoene.
Jeg kommer ikke til å fortsette med livesendinger for evig. For at i det vannet går, jeg er en aktiv deltaker i handelskrigen nå. Handelskrigen eskalerer. Nå er det fra uke til uke til uke til uke. Det begynner å komme inn i uke. Altså det som skjedde forrige uke, det manifesterer seg neste uke. Det er der vi er nå. Altså handelskrigen fra forrige uke fikk utslag på børsen denne uke. Denne blåmandagen her, så sank alt. Altså det er handelskrigen der i full gang. Det står ingenting om det på avisene. På forsiden av avisene. Ingenting. Det er for at de nyttige idiotene er så pompøse, og de vil ikke innrømme nederlag, men samtidig så er det også et hat overfor det norske folket. For at de nyttige idiotene, mange av de vet at de er nyttige idioter, og så er det folket som er oppsiden. Det er folket som er oppsiden, den samme oppsiden som de aldri kommer til å få en del av, for at de er nyttige, midlertidige idioter som har latt seg bruke. Og vi som er en del av nasjonen under, vi er en del av den reelle oppsiden, og de er forbanna, de hater oss på grunn av det. Mange av de. Og så er det eneste de har, er titlene, smykkene sine, maskene sine, fasaden sin, det er alt de har. Og bak der så er det egentlig et hat. Veldig mange av de hater det norske folket, og det kommer veldig tydelig frem i deres hat imot Israel. Altså det er gjennomgående blant de nyttige idiotene i Norge er at de hater Israel. For at de er nazister, ikke sant? De er nazister på Palestinas side alle sammen. De er nazister, nyttige idioter og nazier hele gjengen. Nazisvin, alle idiotene. De siste dritten, siste møkka som sitter i systemet, som skal skylles ut av Israel. Av landets lov Amerika. Det samme landets lov Amerika som nå er her for å bistå oss i krisen. Bistå folket i krisen. Og ja, og det er situasjonen. Det er situasjonen. Det er at at de har ikke ja, løpet er kjørt for de. Løpet er kjørt for de nyttige idiotene. Og vi er en del av nasjonen, og vi kommer til å flippes opp og manifesteres på land i det som kommer rett rundt hjørnet. Plutselig en dag så går vannet. Og handelskrigen er prosessen av å få vannet til å gå. For at vi ligger i mors vann, i mors mage, i Babylon den store, som skrever i sin fødsel. Nasjonen Norge ligger i Babylon den store. Babylon den store ligger i sin fødsel, sånn som forsvarseksperten sier. Altså at de har strippet Norge for all forsvar i Dagsavisen. Nei, de har strippet Babylon for all forsvar. For at de må nødt til å ta buksa på Babylon den store før fødselen. Du kan ikke ha på deg bukse i fødsel. Derfor har de strippet Norge, Babylon, for alt forsvar. Sånn at det er fri vei ut for nasjonen Norge, som skal tas imot av dokken, doktoren på fødestua, dokken, brygga, representert her på dette landet, via de amerikanske soldatene som ble sendt ut fra det landet som sendte ut båten. Sånn henger det sammen. Faen, det er ikke så vanskelig å forstå det. Men Erna Solberg og alle de idiotene der inne, de vil ikke forstå det. Det er derfor jeg sitter her på Facebook og beskriver hele bildet. Jeg forstår like mye som de som sendte ut båten. Jeg sitter her på Facebook og formidler dette. Takk for nå, Ann-Kristin. Mens Erna Solberg sitter inne i statsministerboligen sin med huet sånn, trøkt inne i veggen. Erna Solberg i statsministerboligen sin der inne. Verden er blitt snudd opp ned etter Trump, og så sitter hun med huet rett inne i veggen. Og hun leder Norge. Vet du hva? Jeg leder Norge herifra, fordi at jeg er under i pyramiden. Og det gjelder samtlige alle andre også som er en del av den undersiden av pyramiden. Fordi vi forholder oss ikke til illusjoner, sånn som resten av folket gjør. Du skal dele meningsmålinger og det andre. Altså er du en del av skapelsen, så er du en del av skapelsen.
Du er en del av nasjonen Norge som er skapt under. Du henger sammen med skapelsen. Et fellesskap. Og sånn er det. Nei. Jeg lager disse videoene. Fortsetter med det. Men da snakkes vi. Hvis du er ny, hopp til begynnelsen av videoen og se hele videoen. Så har jeg mye annet også. Vi snakkes.